Jeg føler det er sånn tidens idiot. Det er så jævla mye grus på grunn av samlinger. Vent, jeg må ta desken min, fordi mammaen min jobber nettevakt. Og jeg hørte så opp en melding, men så må Therese gå til bussen. Lykkes! Dere hører jo faen ikke hva jeg sier en gang. Han bærer den dritten på så jævla dryen over meg. Og så tar han med meg. Jeg går fort. Og jeg har så jævla mye med meg, så det er greit. Selv om jeg ikke har plass alt. Men bussen min går snart. Vi skal ta bussen. For det er chill. Jeg har tracksuiten på meg. Fordi, først er det sånn. Everything. Og så er det skikkelig så. Og ingen skal se om jeg kan også. Fint. Den idioten der kan jeg for deg. Fy faen. Det skjer ikke noe forbi meg. Med drivløp. Ja, det er fint. Det er chillet. Men i hvert fall, velkommen til en ny vlogg med oss i dag. I don't know. Jeg vet jeg har vært jækla dårlig på vlogger, synes jeg. Men sånn blir det bare. Når jeg står her på å vente på bussen der, eller om bussen der kom, det vet jeg. Så snakkes vi når jeg går på bussen, tenker jeg. Bye! Ok, så nå skal vi... De sa jeg kan få så litt fra, herregud. Det finnes grenser. Nå er vi på vei ned til bussen, fordi vi skal... Har vi sjekket buss? Nei. Det var gående, han går ned nå. Så bussen nå, så må vi ta bybanen, så kommer vi til byen. Og ja, fordi det er for å filme autisten min senere, når det ikke regner. Og så må vi ta bilder av meg. Men derfor gjør vi din telefon, for du har bare kalt det. Jeg gir stand kamera. I dag har jeg mission, og Frida skal shoppe. Jeg skal... så om seg, ikke bare nesten tingene til å shoppe, fordi når meg og Frida er på shopping, så er det jeg som skal shoppe til flere tusen, så kommer hun og ikke har kjøpt en eneste ting. Så ikke en ting. Jeg tror aldri du har shoppet noe mens jeg har på deg. Ja, han går om en time. Ok da. Det er en god tid. Ja. Så i dag skal Frida finne jakka. Hun skal finne slimbukser. Kanskje andre ting. Vi får se hva jeg finner. Tror du klarer det? Nei. Tvil da. Jeg tror. Ja. Så nå sitter vi på Olivia og spiser. Det var dritting. Nå har vi nettopp sett peppet på rødt, og så er vi lasagne til matbo og jobbet sitt pasta carbonara. Se. Ok, så nå skal jeg gå til Lipo Extension, så nå må vi gjøre det så. Oh my god. Fy faen. Det er det styggeste jeg har sett. Nei. Jo. Look
looking like a boy getting away from things. I can't do something about those. Finally, they still found out my goal. Okay, so I just wanted to do this nipper, except I'm in good form to go to take class. You're you there? You. I said, I fucked this shit out of me. What? I'm going to be right. Yeah, I'm going further right now. I get to stay. Ok, så nå sminker jeg meg sånn halvveis vekk da, fordi jeg har hatt på sånne greier. Men, jeg har så strikk. En time siden. Kan vi gå kjøpe sminkebjerne? Hæ? Kan vi kjøpe sminkebjerne? Kan du ikke? Men ingen bryr seg på bybanen. Ok. Men jeg er sykt fornøyd med å bli flink. En time. En time. Hvis du skal ta VIP extension på fredag, så går det til. Ja, det er fint det. Jeg tror man må trykke på sånn knapp. Nei. Du skal bytte lokale, eller bytte som for langs. Men dere kan nå se det her. Sånn hvis noen lurer, så ser det sånn ut. Her. Ok? Ja. Men nå skal jeg vise dere slett sånn når jeg kommer hit, men nå skal jeg bare komme meg til fredag. Ja. Okay, så i dag er det jo lørdag, de går og går ut og vipper, men jeg må vise dere resultatet da. Drit for deg, Frida Osen, det blir skikkelig fint. Der ser dere det. Nå skal jeg... Ja, skikkelig fornøyd. Og jeg tok det jo Lash Lounge. Jeg kan komme til linka Facebook-siden deres nede i beskrivelsen til, på denne bloggen her, og... Jeg skal vise dere lounge, og jeg blir skikkelig overrasket, så jeg forventer ikke den salongen. Salongen var dritfin, og hun skal ha en ny salong. Og hun kommer til å flytte, jeg tror det var i andre januar eller noe sånt, så hun kommer ikke til å ha det hun har nå, der dere så i filmen og sånt. Og det blir veldig bra, sier hun. Så jeg skal tilbake der når hun har fått det da. Jeg glemte det, og jeg er skikkelig fornøyd. Men hun holder i hvert fall til Merkeveien 10 i Bergen. Det ligger basically McDonalds i sentrum, og så er det på en måte opp til Mac'en der, og så er det på en måte i boligbygden. Men i januar skal hun ha ny salong, så det blir veldig bra. Så er det på Instagram, Facebooken deres. Jeg kommer til å linke den, og har Instagram, og alt det der. Og jeg har klassisk med volum, en blanding mellom der. Jeg skal se om det står prisklasse. Men dere kan bare sende en melding som er interessert om for eksempel timer, eller hva det koster, eller andre spørsmål som dere har. Skikkelig fornøyd, og hun var skikkelig, skikkelig effektiv, altså hvor lang tid brukte det? En time? Tror det. Ja, Frida snappet liksom før jeg begynte, og da var det bare en time etterpå, så var jeg ferdig liksom. Og det ble dritfint, skikkelig fornøyd, og sånne venner av hun har sagt at det var lenge, og alt det der, så... Jeg er dritfornøyd, og jeg vil garantere tilbake, og når dette blir utnøve. Og... ja. Men det så tenker jeg bare at jeg avslutter vloggen her, og så håper jeg at vi sees i min neste vlog, og jeg ser på at jeg ikke har vlogget på et par dager, men det har vært veldig mye, så jeg håper det går fint. Jeg synes det er bedre å skaffe bra vlogger enn å komme med masse bås innimellom. Men uansett så, jeg skal si at jeg er veldig glad for dere, snakkes med i neste video. Bye!